Hi, Kas. Hei, Kassegrip. Skulle nesten hatt noe vann, drikke. Hei, Kassegrip her, og velkommen til Yandere Simulator. Det var vel egentlig Akinatoren som fikk meg til å komme på ideen til å spille, så la oss bare spille det. Yandere Simulator is supported by the following sponsors. Ja. Jeg måtte jo søke litt opp hva det er for noe, og det er på en måte en litt sånn en senpai-simulator, at jeg er en jente som er sinnssykt gal forelsket i en... Hva var det for noe? Ok, ja. Så jeg er veldig forelsket i en gutt, og vil gå veldig langt for å få han, virker det som. Veldig langt, ja. Yes, ja, men det går det. Det kan bli hyggelig, det. Ja, så dette her er da meg. Jeg er ei jente. Og jeg kan bytte truse. Vi tar bamsetruse. Senpai Shrine, ja. Ok. Dette er en tannbørste som jeg stjal fra Senpais hus. Å pusse tenner med den er en fantastisk følelse. Dette er et plaster som Senpai kastet fra seg. Noe av det deilige blodet hans er fortsatt på den. Ok, ja, takk. Dette er et eple som Senpai tok en bit av. Å sleike tannmarkene er så morsomt. Morsomt. Da går vi ut. Kom igjen, exit. Basement, hva er det for noe? Vi drar i kjelleren for å se hva som er der. Det var nesten litt skummelt. Vi drar til town da, for å se hva det er for noe. Sykler. Fort. Sykler. Ok. Hæ? Ok, hva gjør jeg nå da? Jeg kan ikke sitte fast inne i huset her sånn. Ja, spillet klikket fullstendig. Spillet bare klikket litt grann, så vi begynner på nytt. Vi drar direkte til skolen den gangen her. Jeg gidder ikke å sykle. Det funket ikke. Så da er jeg på skolen. Og her er det... Koster og... Kan jeg carry kosten? Det kommer folk! Det kommer folk på skolen! Hva gjør jeg for noe da? Få den vekk! Jeg fikk den vekk! Hva er det du gjorde for noe? Ok, jeg har kamera! Nice! Det er nice, ok. Vi tar bøtta, fyller den opp. E. Kan jeg helle den på folk? Jeg skal helle... Nei, jeg får ikke helle den på folk. Jeg koster veien for deg, fordi jeg er din tjener. Jeg er så glad i deg. Dette gidder ikke å ha kosten mer. B. Hva er det her for noe? Masker. Den der ligner litt på... Den ene der ligner litt på en maske fra Persona. Hallo, dude, hva skjer da? Hva skjer da? Det er senpai. Hei, senpai. Jeg skal bare ta bildet av deg, senpai. Han er så søt! Jeg er penere enn alle dere. Trykk på, jeg skal snakke med deg. Si deg komplimenten da, greit. Så fint og grønt hår du har. Ser helt naturlig ut. Grønn sal. En vei opp. Oi, hva skjer? Så åpner jeg opp. Ok, jeg gikk rett gjennom døra. Nice! Det er akkurat sånn det fungerer. Veldig bra, skal vi se hva som er. Ja da, det er akkurat sånn. Yes, ja da. Ja, det funker det da. Det er dusjen. Det må være dusjen. Det er dusjen. Det er så mye røyk her, så det her må jo være dusj. Der er dusjen. Skal vi se, åpne.
Hello! Ha ha ha! Ha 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 ha! Se på meg, se på meg, se på meg! Se på meg! Så fint hår du har! Hei! Hei, altså! Ok, er det flere morsomme knapper her da? Jeg fikk nytt hår! Nice! Så kult! Jeg har litt hår som hun der! Nice! Det er gøy! Ok! Jeg er Kora! Se, jeg er Kora. Hei, du! Så fint blått hår du har! Takk, det var snilt av deg å si. I just wanted to tell you you look lovely today. Really wow, thank you, that's so nice of you to say. Det rimer, så det er litt morsomt. Jeg tenker egentlig ikke over det at jeg løper rundt naken. Nå har jeg på en måte sluttet å tenke over det. Men når jeg begynner å tenke over det, så tenker jeg hvor feil det er å løpe rundt på skolen naken. Her er det våpen! Masse våpen! Ok. Jeg tenker kniv, greit å ha, kjekt å ha, saks, hva er det for noe? Leave notes! Jeg vil snakke med deg om følelsene mine. Vær så snill og møt meg i gymmen klokken 3:30 p.m. Jeg håper du kommer. Hei, sykesøster! Hva skjer da? Hei, baby. Sprøyte! Helt vanlig. 3:30! Jeg skulle møte noen i gymsalen! Løp! Løp! Gymsalen! Hva da? Er det noen her inne som sa det? Hæ? Hva er hva? Lame, hva da? Hvor er du da? Hvor er du en? Hei! Kan du, følge etter meg? Hehehe. Jeg vil vise deg noe kult. Kom bort her. Kom. Jeg er borte. What? Hvorfor er det blod oppi den der? Jeg har ikke gjort noe enda! Jeg har ikke drept noe enda i det hele tatt! Dø! Jeg må skjule kroppen. Æsj, altså fikk jeg blod på trusa! Sånn. Noen har sørt tomatsaus utover hele gulvet. Og det går tilfeldigvis rett til denne... ovnen. Vi går naken. Ok, jeg går og dusjer her. Æsj! Nå ble det blod i dusjen. Så teit. Vi må bade. Vi må bare kaste det her i ovnen. Sånn, og så aktiverer vi den. Sånn. Ingen som kommer til å mistenke en ting. Hei! Så bra! Jeg fjernet ikke våpenet! De fant våpenet. Men jeg hadde jo alltid med meg våpnet. Du kan ikke finne i våpnet. Det hadde jeg jo på meg. Nå romler magen min helt sykt. Ja, vi går tilbake til skolen. Er dere klare? Nå dreper vi alle. Ok, 3, 2, 1. Dø. Nå blir musikken skummel. Dø. Vi kan ha musikk. Skummel musikk. Alt går bra. Dø. Og så løper vi ut.
Og så bader vi. Swimsuit, for det er det eneste vi ikke har hatt på oss før. Vi løper. Vi dumper klæra i den her. Jeg må hente våpen også før jeg kan skru på den greia. Ok. Jeg aktiverer. Nei! Hva skal jeg gjøre med mordvåpenet da? Politiet kommer snart! Så sykt teit. Vi gjemmer det bak her. Det funker ikke. Skal jeg så le deg på i ansiktet? Skal le deg i ansiktet skal jeg gjøre? Bruker du rosa sløyf for en da du er 19? Ja, du bryr deg ikke. Det er ikke noe gøy å mobbe folk som ikke bryr seg. Nei, jeg ble arrestert! Nei! Jeg kan aldri bli sammen med senpai hvis jeg er i fengsel da! Ok. Slender. Jeg er Slendermann. Ingen skal komme i veien for meg og senpai. Så sant mitt navn er Slender Mario. Ok. Bad. Ja da, oi. Vel, nydelig. Akkurat slik det funker. Dump klærne. Dump dette her. Jeg skal drepe deg i morgen. 3, 2, 1. Politiet kommer til skolen. De lurer på om morderen kan være blant elevene, altså de tre elevene som fortsatt er i livet. De spør Yandere-chan, men de kunne ikke knytte henne til mordet. Uten noe bevis om at det var Yandere-chan som hadde gjort det, så kunne ikke politiet arrestere henne. Etter at politiet var ferdig med å undersøke mordene, så ble studentene sendt hjem. Sjukt mørkt, Smir! Sjukt mørkt! Bli med meg! Og game! Jeg må vise deg det kuleste spillet i verden. Ok, jeg følger etter deg. Kult, kom her. Hei, senpai. Senpai. Ok, kom her. La oss gå inn her. Jeg må lukke inn døra så ingen hører deg skrike. Beklager. Nice! Hun sover! Jeg legger det oppi her. Sånn, ja. Ja. Da er det bare meg og senpai igjen på hele skolen. Jenta kan bare ligge der i den kista og ratne, fordi jeg trenger deg ikke. Oi! Jeg la jenta i kjelleren! Da kan vi game hele natta. Nice! Ok. Skal vi se. Da er jeg i kjelleren. Skal vi se kjelleren. Hei, det var ikke deg jeg kidnappet. Ja. Yes, så i hvert fall, om du likte det du så, så er det bare å legge inn en like, kommentere i kommentarfeltet og abonner på kanalen, hvis du ikke har gjort det allerede. Så snakkes vi i neste greie. Ja, det var en veldig voldelig episode der. Kattekryp ut! Boom, boom, boom. Boom, boom, subscribe.